Tusen takk. Da jeg hørte på disse innledningene, veldig interessant. Bra at disse frokostene er i gang igjen. De er nyttige og spennende å høre på. Så tenkte jeg, har dere ikke fått med dere valgresultatet i fjor? Et år siden. Jeg blir gitt mye ansvar her, og det tenker jeg at et eller annet... Det skulle gått annerledes, så skulle jeg gitt mer kraftfulle svar. Så på en måte tenkte jeg at dette er jo litt feil. På den andre side så er jeg veldig glad for å bli invitert og glad for å få spørsmålene, for jeg brenner for dette temaet. Og jeg mener vi ikke gjør nok, og dette er ikke sagt i noen hoverende vending om liksom å peke enkle pekefingre mot de som sitter med ansvar. Det er stort og vanskelig og komplekst, men det er også utrolig viktig. Så la meg begynne med det og si at vi i Arbeiderpartiet har vært opptatt av dette temaet fra vi satt i regjering. Dere pekte jo på her hvordan dette kom opp på dagsorden tidlig i tiåret, mens vi hadde ansvaret. Jeg var opptatt av det som utenriksminister, og nordområdesatsingen ble jo klar over dette problemet når vi så hva som skjedde i havene. Og det interessante med det som skjer i havene er jo at vi kan ikke vende ryggen til at dette også er vårt problem. Mye av det som er i havet og som driver i land på fjell og utenfor Vestlandet kommer fra Europa. Men jo lenger nord du kommer på kloden, jo mer er sluppet ut fra fartøy her hos oss. Så det er også vårt problem. Nå skal ikke jeg bruke tid på å snakke da om trenden. Det er beskrevet av flere av dere, og i en veldig god rapport, Anne, som du har lavet. Den er oversiktlig og informativ. Men vi står altså overfor en utvikling med økt produksjon, økt etterspørsel, økte utslipp til luft, klimatematikken, til land. Og for alle oss som har unger som spiller fotball, og ser på de svarte brøytekantene rundt fotballbanen, så ser vi bare i nærheten av hva som er problemet der. Og nå har vi vært med å plukke plast langs norskekysten og ser hva som skjer når det blir mikroplast og går ned, så er det ikke bare havhesten antagelig som blir full av plast. Det kan jo hende at det er ganske mye hos oss også. Og så har vi hele havproblematikken. Så vil jeg understreke at dette er jo et tema som er alarmerende, og man blir fristet til å gå til enkle løsninger. Og jeg er enig med de innledningene som har vært her, at dette er veldig komplekst. Og to av tematikkene som jeg vil peke på da, det ene er at dette er et produkt som gjør veldig mye bedre. Lettere, bevare mat, altså det er ikke bare et onde vi blir av med. Så det er et stort gode, et stort framskritt, men som altså har det som økonomen vil kalle noen eksternaliteter, noe som skjer på veien, som er fryktelig farlig. Og det er jo ikke bare dette temaet vi opplever det med, det er mange andre. Så er det tematikken U-land-I-land. Og det mener jeg nå det jeg skal komme inn på etterpå, hvor vi må inn og se på hva er det vi kan gjøre. For det er helt riktig som det blir sagt, etterspørselen og veksten vil jo komme i det vi da kaller de landene som er emerging economies. U-land er et gammeldags begrep, men de som kommer nå med voldsom kraft, det var i Kina for to uker siden. Og du føler bare på hvilken enorm endringskraft som er der. Det minner meg, og jeg skal komme tilbake til det, for jeg har arbeidet i Verdens helseorganisasjon, som drev med globale temaer i verden med lignende kompleksitet. Og hva skjer i Philip Morris og British American Tobacco når forbruket og etterspørselen etter sigaretter i vår del av verden går ned? Jo, de satser massivt i Afrika og i de landene hvor forbruket går opp for å få en runde til med de produktene. Og det er noe av det samme her. Og faren er jo det at vi utvikler avanserte systemer for å få utslippene ned, gjenvinnbarheten opp, og effektive systemer for innsamling og produksjon i en økonomi som bruker mindre av det. Mens i de delene hvor det virkelig kommer økning, og som trenger dette mer enn noe annet, og man skulle håpe at man så det samme som man ser i disse landene når det gjelder telefoni, at de hopper over et stadio, altså ikke går via fasttelefonen, men går rett på mobiltelefonen, eller enda lenger, at ikke det skjer. Det er også et tema. Så sier da... her, at vi må akseptere at plasten finner sin anvendelse. Ja, men det er jo det vi ikke bare kan. Vi kan ikke bare akseptere det, for det skjer på en måte som er så ødeleggende at vi må gjøre noe med det. Politikken, mener jeg da, må klare å for det første sette en dagsorden. Og den må settes nasjonalt og globalt. Det er et av de områdene hvor jeg er kritisk til det som skjer i Norge i dag. Det er et stort engasjement, Guro, på plast. Jeg mener jo at det er ekstremt viktig. For jeg tror for klimasaken at der det virkelig begynner å monne når det gjelder klima, det er når du får kombinasjonen et miljø-
engasjement koblet på klima. Det, det vi gjør på transportsektoren med store endringer som folk opplever har betydning for det lokale klima, særlig miljø, både i særlig byene, har også fått betydning for, for klima. Og det at du får dette ungdomlige engasjementet, at en klassen i Risør sier at vi skal plukke Risør fritt for plast, er enormt selvfølgelig viktig for presset mot politikere og opinion, men det har også noe med engasjement og forståelse å gjøre, og det må vi da bruke fullt ut. Men jeg savner, og det kan hende at det har noe med rollene når du sitter i opposisjon, og du går ut og inn og er mye mer på en måte rundt på vanlig vis. Når du går rundt i det norske miljøet, så møter du et engasjement for plastproblematikk, men du møter veldig lite en opplevelse at det er satt en dagsorden, en handlingsplan og et mål. Og jeg mener at et av utfordringene i klimapolitikken med å sette mål, det er jo det at du får noe du kan strekke deg etter, så må du kanskje endre målene underveis. Og at vi har fanget litt i denne retorikken om at vi har kvotepliktig sektor, de er håndtert av kvotene, og så har vi ikke kvotepliktig sektor, der skal vi også ned. Men vi setter ikke mål. Og da er jeg urolig for at nettopp det, opp å si folkelig engasjement, at du forstår hva du er med på, ikke kommer der som det skal. Det er det nasjonale. Så er det globale. Og der er det jo viktige ting på gang i veldig mange forskjellige fora, og vi så noen blikk på det nå. Og jeg er sikker på at FNs høynivåuke neste uke kommer til å ha dette type tema oppe. Det er en veldig sånn fart opp på dagsorden. Samtidig så er det internasjonale samarbeidet her preget av uryddig lederskap. Heller ikke her er det klare mål. Altså utviklingsmålene gir oss overordnede retningslinjer, men det er konkurrerende lederskapsstrukturer her, under generalsekretæren i FN og ute i det private, offentlige samarbeidet. Og jeg mener at Norge, vi gjør noe på hav, men dette er området hvor vi normalt har vært ganske gode til å medvirke til at det blir satt mål og lavet strukturer politisk til å nå dem. Det bør vi gjøre og jobbe med. Så til kjernen i løsninger og kompleksiteten sett fra politikkens side. Og det er jo glad for at Guro, som er en blekkulfer i opprinnelsen, går til kjernen. Vi er nødt til å gå inn i verdikjeden og lønnsomhetsbetraktningene for å løse dette. Som all annen klimapolitikk, hvis ikke vi klarer å komme inn i virkemåten til økonomien, som både da stimulerer det innovative, forskningsdrevne, nye produkter, nye løse problemer, med insentiver, som gjør at vi gjør mer av det riktige og mindre av det uriktige, så klarer vi det ikke. Det er min mening. Jeg er jo veldig, veldig for markedsmekanismene når vi bruker dem for å nå mål, og veldig mot å slippe dem, fordi de da veldig ofte trekker oss i motsatt retning av målet. Så her må det altså da politikk til. Insentiver, pisk, gulrøtter, og la meg da ta noen overordnede sider her. Jeg mener i den internasjonale politikken, selv fra Norges side, hvis vi snakker nå Norge, så bør vi jobbe med noen forsøksprosjekter på å etablere infrastruktur for avfallshåndtering i land som ikke har det. Og jeg ville da tenkt at det naturlige for Norge var å satse på det som er havrelatert. Altså, hva gjøres i havneanlegg, i kyststater, i Afrika for eksempel. Der hadde vi et initiativ da vi bekjempet ulovlige fiske i Barentshavet, hvor vi så at en av måtene å ta det ulovlige fiske på i Barentshavet var å gjøre noe med havnene i Europa hvor den ulovlige fisken kom. Du måtte ha bedre kontroll. Og i en del av de havnene i Europa så, så vi at den kontrollen ikke fantes. Vi kunne medvirke til det, og da tettet vi et viktig hull. Og sånn må vi på en måte tenke å gå ut og lenger sør. Vi må inn i en del, vi har gode samarbeidsland i kyststater, for eksempel i Afrika, også noe i Asia, og ha pilotprosjekter for hvordan vi kan etablere den verdikjeden. Og da tror jeg bare vi må velge ut noen områder hvor vi har kompetanse i næringsliv, i forvaltning, og kan oversette og ta det ut. Og det er klart at det er enkelt å si, og dere spør meg, hva mener du med å sette en pris på plast? Og det må jo være en pris som gjør det mindre attraktivt å kvitte seg med den på en dårlig måte, og gjør det ganske attraktivt å plukke den opp igjen. Og poenget er at hvis du har plukket den opp, Kjell Inge Røkke sier at det å filtrere vann, det kan vi. Og han jobber med spennende prosjekter rundt det. Vi har jo ment at offshore-flåten vår, som vi har liggende, mye av den lå i opplag,
vi kan ha noen pilotprosjekter for å se hva skal til for å plukke opp det som de store plastmengdene i havet, også som et pilotprosjekt. Men når du har først har plukket opp, så må du kunne levere det et sted, og kanskje da få en type betaling. Jeg var på Fiskarlagets årsmøte i fjor, og det var interessant å høre da fiskere på min alder som sa det at da jeg begynte karrieren min, så var jo alt det vi var ferdig med, det slang vi overbord. Og bare gjøre sånn. Men nå sier de omtrent det samme som guidene gjør på Svalbard. Ikke engang en sigarettsneip går over bord. Det kan nok hende at de gjør det likevel, men mye blåser over bord. Men altså, den holdningsendringen der kommet. Men det å ha et insentiv til å si at det du plukker opp, det du ferdig med, blir levert, og så på en ordnet måte gjort opp for, det går det an å begynne å ta tak i og jobbe med. Så tenker jeg rundt tematikken, og det var vel du som var inne på det, Cecilie. Samarbeid, etterspørsel, kompetanse. De tre begrepene. Og la meg reflektere litt på det. Næringslivet ikke glad i avgift, sa du, Guro. Og Finansdepartementet på en måte heller ikke glad i det. I den grad ofte så blir avgifter veldig byråkratiske, krevende å drive inn og ikke veldig effektive. Men det et virkemiddel, og reguleringer et virkemiddel. Og da tenker jeg to ting. Det ene at i denne utviklingen som dere har tegnet bildet av nå, så tror jeg vi også må tåle på noen områder å gjøre noen kvantesprang for å bryte noe. Hvor tiltak som aldri populære, som handler om både restriksjoner, forbud og avgifter, kan bli nødvendig. Og må prøves ut, selv om ikke du har full empiri på hva utfallet av det Og det neste og det eksisterer i dag, men et enda tettere samarbeid mellom regulerende myndigheter og en industri som i produksjon, både av produkter, men også anvendelse av produkter. Og da skal jeg ta et eksempel som også kommer fra helsesektoren. Jeg tror for dere som jobber med dette, så det interessant å gå inn og se på hvordan det internasjonale helsearbeidet innoverte og gjorde nye ting gjennom 90-tallet og første 10-året av 2000-tallet, og egentlig frem til nå. Det den delen, mener jeg, av det internasjonale samarbeidet som har hatt mest innovasjon. Det ene vaksinedekning til alle barn. Det var Norge veldig engasjert i. Hvor du fikk et privat-offentlig samarbeid om produksjon av vaksiner, og finansiering som gjorde det mulig for land som hadde lav vaksinedekning til å veldig fort skalere vaksinedekningen sin opp gjennom innovative finansieringsmekanismer og transportsystemer som kunne bringe vaksiner helt ut til bruker. For her ligger det mange mekanismer i hvordan du forplikter land som vårt med et land som i utvikling og fattig, og skape gjensidighet i det, og det trenger vi. Det litt teknisk, men jeg tror det viktig. Det andre eksempelet erfarte jeg selv, og det var for de av dere som husker tilbake til 2012. Da var det en debatt i Norge om å forby markedsføring mot barn av uheldige produkter, forbruksartikler, mat, godteri og så videre. Og det ble i mediene fremstilt som at det var snakk om å forby markedsføring av kinderegg. Og det ble liksom ironisert over på det. Poenget var at vi så en veldig tungt markedspress gjennom sosiale medier mot barn. Og det var helt klart for oss i hvert fall at det var noe det var viktig å dempe og få ned og satt en grense for. Det som skjedde var at det da ble utviklet en forskrift som hadde det forbudet i seg. Det forbudt å markedsføre mot barn under 13 år. 13 år Facebook-grensen. Svært upopulært i industrien. Det jeg gjorde med det forslaget da jeg ble helseminister var å ta det og si at her det. Fullt gjennomført forslag til lovgivning med eventuelt innføring også av økonomiske sanksjoner. Det putter vi i skuffen. Og så setter vi oss ned, bransjen og helsemyndigheten, og ser hva mulig å få til av forpliktelse til å få sukkerinnholdet ned, saltinnholdet ned, og sette en grense for markedsføring mot barn. Og den avtalen inngikk vi. Bransjen påtok seg forpliktelser om den reduksjonen, og de lavet noe som var minnet om pressens faglige utvalg, men industriens faglige utvalg, som skulle være en form for shame and blame, altså de som da brøt disse reglene, markedsført mot barn, de skulle da henges ut.
Og poenget var at vi skulle da etter 2 år i 2015 evaluere om dette gikk i riktig retning. Og hvis de ikke gjorde det, så kunne vi ta ut av skuffen forslag til reguleringer. Jeg tror dette måter vi må jobbe på her, fordi vi ønsker ikke å jobbe mot en industri som har mye av innovasjonen, produserer produkter verden trenger, gjør veldig mange ting bedre, men vi ønsker å stimulere og bidra til at det går i den riktige retningen. Og ideene til reguleringene, de blir antageligvis dårlige hvis de finnes opp bare på et departementskontor, og ikke samarbeid med den industrien som vet hvor den skoen trykker. Så det noe jeg vil da oppfordre til at vi skal satse mer på. Helt til slutt, vi har hatt behandling av avfallsmelding i Stortinget. Og det jobbes med sirkulær økonomi i EU. EU i front på dette, og Norge følger det opp. Og da vil jeg bare si at vi var med på forslag som ble vedtatt. Nasjonale mål for avfallsforebygging, materiellgjenvinning, gjenbruk i tråd med EU sirkulær økonomi, krav til utsortering og så videre, innføre regelverk som sikrer effektiv utstyr for oppsamling av gummigranulat fra kunstgressbaner. Men det var en del forslag som ikke ble vedtatt. Jeg bare vil nevne dem, for jeg tror det må vi gå inn i. Og som vi foreslo sammen med SV og Miljøpartiet, øke panten på flasker og bokser for å øke mengden som gjenvinnes, innføre avgift på uttak av jomfruelige naturressurser som treffes her, utarbeide et produktansvarregister, altså utvikle produsentansvarsregister, utvikle produsentansvaret. Utrede produsentansvarsordninger for alle plastprodusenter og importører av plast, med mål om å innføre en ordning for alle deler av næringslivet så fort som mulig innen 2022. Produsentansvarsordning for utstyr i fiskeri og oppdrett. Forbud mot bruk av plastarmering i forbindelse med veibygging. Obligatorisk registrering av fritidsbåter. Og en forskrift som gir selger av gummigranulat ansvar for å sørge for at utstyr for oppsamling kommer. Det er ikke nødvendigvis at det var det geniale. Mange av innspillene kom fra mange av dere her. Men jeg tror det at på dette området så må vi altså lære av det som har skjedd nå på fossil drivstoff til bilene. Vi ble jo fortalt da vi gikk inn for 2025, ikke selge biler som går på fossilt drivstoff, etter at det var umulig. Det tok for lang tid teknologisk. Men når du gikk rundt den debatten og snakket med industrien selv, så sa de at hvis et såpass kjøpekraftig sterkt land som Norge, og kanskje Sverige, vedtar det, så tilpasser vi oss. Da kommer vi til å gjøre det. Og nå det samme tror jeg vi må ha liggende her, slik at det blir behandling og arbeid med dette, ikke bare gjennom en avfallsmelding i siste året, men gjennom nye slike veikryss i årene som kommer. Takk.